Vi har snakket om lys med én farge, én bølgelengde. Hvis vi skal ha lys av alle farger, så kan vi tenke oss at vi tar hvitt lys inn, en stråle av hvitt lys inn mot et gitter som vi har arbeidet med tidligere. For å få til denne strålen, så kan man da bruke disse nye diodelyktene. De kan være veldig kraftige når de koster noen hundre kroner. Og så få en smal stråle av slikt lys. Når det da treffer dette gitteret, så vil det røde lyset, det viser seg å ha lang bølgelengde, det vil da få en førsteordens forsterkning langt ute her. Så theta 1 vil altså være hele den vinkelen der. Mens det fiolette lyset viser seg å ha kortest bølgelengde, og det vil da få en mye mindre vinkel theta 1. Slik at her kan vi tegne liksom theta 1 for det røde lyset, det er den vinkelen, mens theta 1 for det fiolette lyset, det er den vinkelen, og så tilsvarende på den andre siden. Og for å forstå at vi da får liten og stor vinkel her, så kan vi skrive opp sinus til theta 1 for det røde lyset. Det er da 1 ganger lambda rød, altså bølgelengden for det vi oppfatter som rødt lys, dele på det. Og hvis da lambda rød er stor, så vil theta 1 være stor for det røde lyset. Og det er nettopp det vi observerer når vi gjør dette eksperimentet. Og da kan man måle at bølgelengden for rødt lys, det ligger på ca. 700-800 nanometer, kanskje 750 nanometer. Og tilsvarende så vil altså sinus til theta 1 for det fiolette lyset, det vil være 1 ganger lambda fiolett, dele på det. Og da får man, når man gjør dette eksperimentet, så blir altså theta 1 fiolett, det vil bli mye mindre vinkel, og da vil man se at lambda fiolett, altså bølgelengden for fiolett lys, det ligger på rundt 400 nanometer. Disse tallene er ikke eksakte, men det er i den størrelsesorden. Og så får vi alle regnbuens farger imellom her sånn. Og ofte så har man da pugget denne forkortelsen rogbiff, hvor R-en står for rødt, og O-en for oransje, og G-en for gult, og G-en for grønt, og så videre. Og så blir det indigo og fiolett helt til slutt her sånn. Så synlig lys, det har altså bølgelengder som ligger fra ca. 400 nanometer og til 800 nanometer. Rundt 1850 så var det to spørsmål som opptok en når det gjaldt dette med lys og bølger. Man visste veldig godt at lys var bølger, man hadde til og med funnet bølgelengder og kunne veldig mye om disse tingene. Men de to spørsmålene som man hadde problemer med, det var for det første: hva svinger? Det var jo veldig greit når det var lydbølger. Da visste man at det var trykkbølger, og lufta den beveget seg litt frem og tilbake. Det var langsbølger. Og man visste selvfølgelig hva som svingte når det var vanlige vannbølger på vann. Da var det vanndråpene som svingte. Men hva i all verden er det som svinger når det gjelder lysbølger? Hva svinger i lysbølger? Det andre er hvordan kan lysbølger eller lys gå i vakuum? Man var veldig opptatt av at bølger, det må jo bre seg ut i et stoff, i et medium. Men når det er vakuum, så er det jo ikke noe stoff, og hvordan i all verden kan lysbølger da gå i stoff? Og i hvert fall i noen grad så klarte da Maxwell i 1865 cirka
å løse disse spørsmålene. I 1865 så kunne da James Maxwell, denne skotten, gi en enhetlig teori for elektrisitet og magnetisme. Forskerne hadde siden ca. 1800 til 1850-60 klart å forstå nesten alt, eller veldig mye i hvert fall, når det gjaldt elektrisitet og magnetisme, og hadde laget fantastiske teorier og gjort veldig mange fine forsøk når det gjaldt elektrisitet og magnetisme. Så det er altså noe som kommer i første halvdel av 1800-tallet. Og det Maxwell gjorde var på en måte å sette kronen på verket. Han samlet da tusener av sider skrevet om disse tingene, samlet det i fire, det mange vil kalle vakre ligninger, som da beskriver alt det som man visste om elektrisitet og magnetisme. Det er egentlig ganske fantastisk at man kan beskrive så mye ved hjelp av så korte og få ligninger. Og etter hvert, det er kanskje litt senere, 1870-80-tall, så forsto man at det var mulig å lage elektromagnetiske bølger. Det springer ut av disse ligningene til Maxwell, og man forsto etter hvert at lys, det er bare elektromagnetiske bølger, det skrives enbølger, på veldig bestemte bølgelengder, altså 400-800 nanometer. Og sånn på, jeg tror det var 1880-tallet, så klarte Hertz å lage de første elektromagnetiske bølger, altså radiobølger. Han kunne sende radiosignaler noen få meter, 10, 20, 30 meter. Og så kommer da Marconi rundt 1900, og det går lynende fort at man klarer å sende radiobølger tvers over Atlanterhavet og sånne ting. Og synlig lys er altså rett og slett det samme som radiobølger, bare på en annen, kortere bølgelengde. Så man snakker etter hvert om det elektromagnetiske spektrum, og synlig lys, det er da EM-bølger på veldig bestemte bølgelengder fra 400-800 nanometer. Og ultrafiolett, det skrives vel UV, det er da litt kortere EM-bølger, altså kortere bølgelengde, ned til 100 eller litt under 100 nanometer. Og så får man da røntgenstråling, som er enda kortere bølgelengder, og de elektromagnetiske bølgene som har aller kortest bølgelengde, det er gammastråling. Det skyldes stråling gjerne fra atomkjerner. Og når det gjelder på andre siden, det som har lengre bølgelengder, så har vi infrarødt. Det er altså lys som elektromagnetiske bølger som har litt lengre bølgelengde enn det vi kan se, altså mer enn 800 nanometer. Jeg vet ikke, det går sikkert opp til noen få tusen nanometer. Og så får vi mikrobølger, og til slutt radiobølger. Og de lengste bølgelengdene, de kan være opp i mange kilometer. Slik at vi har altså et helt spektrum av elektromagnetiske bølger, EM-bølger, og vi behøver ikke å fly rundt og huske akkurat hvor stor bølgelengde de forskjellige har, men det er veldig greit å liksom ha en viss peiling at synlig lys ligger fra 400-800 nanometer, og så har vi da liksom de tre på hver side her, og så kan man dele opp dette enda finere igjen. Og da tror vi sier oss fornøyd med lys og interferens, og vi tar en liten oversikt over dette kapitlet her sånn. Når det gjelder hva som er det viktige da, fra kapittel 5, så kommer det litt an på om man er elev og er i skolen, eller om man er privatist. Hvis man er elev og privatist, så er opplagt det å ha de grunnleggende begrepene om svingninger og bølger er viktig. Og da er det de to ligningene her, og den siste her, V er lik F ganger lambda, det er faktisk en ligning som er nevnt i læreplanen, så den bør man kunne forstå, kunne bruke, og man bør kunne utlede den. Og jeg har satt opp en video på svingninger og en på bølger som repetisjon. Refleksjon, det er det bare en video på, og det er at innfallsvinkel og refleksjonsvinkel er den samme. Hvis en lærer har sagt at det der hopper over, så er det mulig.
Så jeg setter et sånt lite spørsmålstegn på den. Det er ikke alle som tar det der. Og når det gjelder brytning, så er det Schnells brytningslov og definisjonen av brytningsindeks, og det er de to videoene her. Noen lærere velger å ta med andre ting i stedet, slik at her må vi ta et lite spørsmålstegn. Noen hopper altså over dette og tar andre ting. Når det gjelder bøyning, så er det egentlig ingen formel, så det er bare litt tegning og litt prat i anførselstegn. Nødvendig prat, riktig nok. Og jeg har bare én video som holder for å kunne det med bøyning. Ordet bøyning står nevnt i læreplanen, det bør også privatister ta seg ad notam. Og som jeg har sagt mange ganger før her, interferens er det viktigste i dette kapitlet. Ved siden av de grunnleggende begrepene så er interferens suverent det viktigste. Og da må man kunne forklare superposisjonsprinsippet, eller overlagringsprinsippet, og det er i den første videoen, nummer 80 her sånn. Og så må man kunne forstå hva interferens er for noe, og det har jeg da i disse to videoene her. Og det er nødvendig å forstå det med lys og interferens. Noen velger å ikke ta med formelen for interferens på lang avstand, men de fleste tar nok antagelig med det. Så for privatister så vil jeg foreslå at man kutter ut disse to punktene her. For andre så må man da lytte til hva læreren sier er nødvendig å kunne om disse to punktene. Vi ser at det er ikke veldig mange formler. Hvis vi teller opp, så er det 1, 2, 3, 4, 5, og så er det et par formler fra interferens. Så det er en 6-8 formler i hele kapitlet. Så det er ikke det vanskeligste kapitlet akkurat. Og hvis jeg skulle sette en strek på det som er aller viktigst der, så blir det altså de tre tingene der. Svingninger, litt om bølger, og så interferens. Det er suverent det viktigste i kapitlet. Og da tror jeg vi sier oss ferdig med bølger og bølgefenomener.